Hei, det er en som vil ha mat. Ja. Jeg hørte det. Er du ikke fornøyd? Nei. Lightfor, er han for. Han er slettes ikke fornøyd med matmor som gir han lightfor. Hun kunne heller godt ha tenkt seg noe helt annet. Men du, nei, du vet ikke, fanden flue matmor. Ja, får jeg greie meg med det her du serverer meg? Ja. Er det godt, hva har fått? Er det godt? Godt. Nei, jeg spiser ham det. Er det godt, hva har fått? Hva er det for noe? Det rommer ikke ene tarmen min engang. Men ok, skal jeg overleve så må jeg spise det her også. Ja, men du vet at svartfot har ikke gått ut av barnefôr, du vet du. Nei, det er bare blonde og korvetsen som skal ha det. Du er ikke drektig, selv om det ser sånn ut.